velkommen til dagens Syng med oss. Dere skal snart få møte en herlige jente som skal synge for oss. Men aller først så skal vi ta kjenningsmelodien vår, Those Were the Days. Once upon a time there was a tavern where we used to raise a glass or two. Remember how we laughed away the hours and think of all the great things we would do. Those were the days, my friend. With that day never end, we sing and dance forever and a day. We live the life we choose, we fight and never lose, 'cause we were young and sure to have our way. La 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 la. Those were the days. Oh yes, those were the days. For en gjeng, kan jeg si. Allerede på første sang. Dere er ikke mange, men dere er entusiastiske. Tusen takk. Den neste sangen vi skal ta er omtalt som en halvoffisiell bysang for Trondheim. Den er skrevet som en hyllest til Nidelven som renner gjennom byen. Og det er ikke bare trøndere som er glad i denne sangen. Den er blitt utgitt på svensk, dansk og engelsk. Her i Norge ble den en stor hit med blant annet Nora Brogstedt. Vær med meg på Nidelven. Tusen takk. Dagens gjest er fiskerdotter fra Bukken, med countrymusikk som sin store lidenskap. Hun har holdt på med musikk hele livet, bytt 11 år i Oslo, hvor hun studerte og jobbet med musikk, og flyttet tilbake til heimbygda si, Bukken, hvor hun nå helhjertet brenner og jobber for kulturen der.
Hun er kulturskolerektor og dirigent for Buknakoret og Aksang. Hun er countryartist, jobber med innspilling av eget materiale, tar godt imot Anne Tove Øvrebø. Tusen takk. Det var du. Så kjekt, du har tatt helikopter i for boken. Ja, det måtte til det i dag. Det ble i flybåten. Ja, det er sånn av og til. Sånt er det av stjerner. Ja. Du, når du vokste opp, Anne Tove, hvor mye country var det hjemme da? Nei, altså, foreldrene mine hørte nok på en del, og så har jeg jo litt eldre søsken, så jeg ble nok en smule preget av deg. Og så er det jo litt sånn på boken da, det går med i country. Det er det i countrybygd, eller? Ja, jeg vil i hvert fall påstå det. Da er du på rett, da bor du på rett plass, du, da? Ja. Så du er countrystjerne på boken, du? Det var noe dine ord. Det mener jeg, og det tror jeg hele boken mener også, faktisk. Men når du vokste opp, hva tid fant du ut at det var country som var din musikk? Jeg var vel cirka rundt 15-16, tror jeg. Og så hørte jeg på Tanya Tucker, og da... Da var det liksom, yes, det her er min greie, tenkte jeg da. Og så reiste du til Oslo og faktisk studerte sjangeren. Ja, det har jeg gjort. Du har reindyrken. Ja, rett og slett så har jeg det. Og nå skal du snart ta en sang før vi røper den, hva det er. Hvem er de store countryartisterne for deg akkurat nå? Ja, det er jo mange, men Willie Nelson er nok den store, og Emmylou Harris må jeg ta med også. Ja. Du skal få sette deg med pianoet og gjøre deg klar. Vi gleder oss til at Anne Tove skal spille og synge for oss. Her er Always on My Mind. Maybe I didn't thank you.
Tusen takk til Anne Tove. Dette var skikkelig fint. Det ingen hemmelighet at 60- og 70-tallet var en storhetstid for norske versjoner av utenlandske hits. Og den neste sangen vi skal ta intet unntak. Stein Ingebrigtsen fikk braksuksess med sangen «Bare du». Den lå faktisk på svensktoppen i flere måneder. Originalen hette Only You, men vi holder oss til den norske versjonen. Dagens program, men da må vi få inn en bokna-jenta en gang til. Anne Tove, du klar? Jeg klar. Du klar. Du, nå har vi jo hatt en nedpå ballade, country-ballade.
Nå skal vi litt opp I fart. Ja, nå må vi det, synes jeg. Nå må vi våkne. Ja. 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 Hva slutter vi med I dag? Slutter med en hit vel, fra 70-tallet, cirka. Like 70-tallet? Ja da. Det var veldig bra 10 år, 70-tallet. Ja, det var mye som skjedde. Ja, skjedde. Ja. Nei, jeg skal ta en som jeg tror folk kjenner og kan. Og den handler egentlig bare om at det ikke alltid livet like rosenrødt. Men det kan være bra for det, ja. Og den heter rett og slett Rose Garden. Da tar vi Rose Garden. Til Anne Tove Everbø. Tusen takk til bandet vårt. Tusen takk til dere som har vært med oss. Og ikke minst, tusen takk for at akkurat du har fulgt med oss på Syng med oss I dag. Jeg håper at vi sees og synges om ikke så alt for lenge. Husk du kan se oss hver vekedag på TV Haugaland. Og for de som har lyst til å se oss I både tid og utid, så vi på YouTube også. Unna, syng med oss, TV Haugaland. Til neste gang, ha det riktig godt. I beg your pardon.